Lesund, det ble en komfortabel seier over Lørenskog til slutt. Hvis vi tar periode for periode, hvordan opplevde du første perioden? Jeg føler at den får et billig mål I starten her, og så går vi inn og dominerer det første helt enkelt. Vi bedre enn dem, helt enkelt. I den andre perioden så tente det litt til. Dere fikk mange mål, og det skjedde mye da. Hvordan opplevde du den? Nei, det jo tydelig at vi... Du ser at de blir frustrerte, og vi styrer det, vi har alt spillet, og de lett påvirket, og så har vi publikum med oss som gjør det verre for dem, og så jeg skjønner det, men fortsatt så må vi bare fortsette å kjøre spillet vårt, og de tar utvisninger, så det bare positivt for oss. Det som skjedde midtveis, med Dion Knelsen involvert, hvordan opplevde du det? Nei, det helt håpløst fra... Jeg vet ikke hvem som startet det, men det helt håpløst å gjøre noe sånn når det ligger under så mye, og så blir det jo sånn som det blir. Gutta står opp for Dion, og det helt perfekt fra oss, vår side, og så blir det utvisninger, og så... Ja, sånn blir det. Tredje periode. Dere vant 1-0. Ble mer eller mindre en transportetappe? Ja, det ble det. Vi ville ikke få noen skader, og bare ria kampen helt enkelt. Hvis vi går tilbake til første periode, så skjedde det noe nesten med en gang med deg involvert ned I rundvantet her. Hva var det som skjedde? Nei, jeg setter inn en takling på siste hard, tror jeg det var. Og så lander han litt kjært. Jeg så ikke helt hva som skjedde. Jeg håper for all del det går bra med han. Det ikke moro å se folk gå av med hjerne- eller hodeskader. Så det håper jeg går bra. Da venter Frisk Asker på dere. Hva tenker du om den kampen? Nei, vi Frisk borte, og Frisk borte ikke noe lek. De har et brukbart lag I år, så vi får bare, hvis vi spiller sånn her, så tar vi dem, helt enkelt. Så da får vi bare gå ut, få pucka dypt, og så kjøre på dem, og så får vi håpe på 3 poeng der også. Lykke til. Takk skal du ha.